attføringsbransjen er jo som vanlig full av endringer. Det er anbudsutsettelse, store endringer for mange av mine tidligere kollegaer. Trygghet i forhold til alle prosessene som er, at man får hjelp når man trenger det. Og god veiledning, slik at man får gode resultater. Ja, det er jo de fleste som jobber med attføring er jo organisert i FLT, da de har det organisasjonsområdet. Og det har vært mye omstillinger i den bransjen, så det har vært behov for mye hjelp over mange år. Og da har man jo fått en veldig god ekspertise i dette forbundet, og de kan attføring. Det er mange fordeler. Jeg synes jo det er i utgangspunktet fint at folk er organisert, jeg, i et LO-forbund. Men FLT har noe som er spesielt. Det er fort å få svar, og du kan gå direkte. Det er ikke så mange omveier. Det er faktisk lov å ringe forbund også direkte, selv om det er veldig greit å gå via avdelinger først og følge tjenestevei. Men du får svar hvis du ringer til forbundet for ledelse og teknikk. Altså, FLT kan service.